Så i dag så skal vi snakke om surstoff. Og vi skal bruke litt tid på vitenskap. Det handler om hvordan kroppen nyttiggjør seg energi, og hvordan vi kan lære å bruke energi på en god måte. Så skal vi øve litt, og så skal vi gjøre en liten innsats for jordens befolkning. Så dette med energi i kroppen, det handler om ATP, adenosin-trifosfat, og det ikke noe vi trenger å huske på, men jeg vil gjerne ta dere med en tur i skogen til den musen dere kjenner så godt. Der sitter det altså en liten mus og gnager på sin kongle, og så kommer katten der borte snikende, og plutselig oppdager musen at den kommer. Nå tar vi det helt i sakte film. I det øyeblikk musen ser katten der borte, og skjønner at den i fare, da utløser musen en katapult. En katapult, det var rart. En katapult, og inni musekroppen skjer det liksom en eksplosjon. Og med all kraft fyker musen av gårde. Og ja, det tar kanskje ikke et sekund engang, så er den nede i hullet sitt. Og denne eksplosive kraften, den kjenner dere godt når dere har måttet plutselig oppdage at der kjører bussen jeg skal med, så er den av gårde og rekker akkurat inn døren. Og denne eksplosive kraften, den kan en bruke noen sekunder. Så hvis vi nå tar scenariet en gang til og sier, her sitter musen og tygger, men katten en lur katt. Så den har vært borte og stengt igjen musehullet. Og musen sitter og tygger, og katten sniker seg nærmere. Så oppdager musen at katten kommer. Musen utløser katapulten, og pju, den borte og banker imot døren som katten har satt foran. Og da skjer det noen ting hos musen. Nå får den nemlig stress. Den nødt til å finne en plan B. Og en plan B ikke noe sånn superenkelt. Plan B, det å springe rundt og se om man kan finne en annen plass å krype i ly. Og denne plan B, den går ut over det som denne eksplosjonsaktige kraften kan brukes til. Og det minner om at når vi eksplosivt hopper ut for å komme med bussen, og så stenger døren. Og vi prøver å løpe til neste holdeplass. Der kommer vi inn i stress og i melkesyre. Og så skal vi prøve et tredje scenario. Altså, der musen sitter og gnager, der kommer katten, musen ser katten, starter katapulten, spener i musehullet, treffer døren som katten har satt i, løper for å finne en annen plass, og finner den ikke. Det ingen plass den kan gjemme seg, så den begynner å leke på sprang, og løper, og musen etter. Og etter 40 år, så stuper musen. Nei, det går ikke 40 år. Altså, denne første eksplosive kraften, den kan vi bruke i noen sekunder. Den neste, den kan vi bruke 1 minutt. Og når det gått 1 minutt, hvor vi på sprang, så går farten ned. Og det vet vi når vi løper etter bussen, at når vi har løpt et par minutter, så henger halsen ut av munnen, og så går det farten ned. Og det som skjer, det nemlig at den første eksplosive kraften, den har vi liggende, sunne kropper har energi liggende lagret til en slik eksplosiv handling. Og for de aller fleste øyeblikk, så vil det holde for musen.
Den tar ikke sekunder for å komme i hullet sitt. Det bare, bium, så den nedi der. Men hvis den ikke finner det umiddelbart, og må løpe en omvei, så har den denne veldig, veldig raske prosess i kroppen, som skaper næring til musklene, og den kan holdes gående 1 minutts tid eller sånn. Og denne metoden, den skaper det som vi alle vet. Det skaper melkesyre. Og derfor så kan vi ikke gjøre det lenge. Etter en kort stund så fylles muskler og hele kroppen opp med melkesyre, og vi nødt til å sette farten ned. Og når vi setter ned farten, så går vevet over på en surstoffomsetning av næring, og den 10 ganger så effektiv. Vi kan lunte av gårde i timesvis, men vi kan sprinte bare noen få minutter. Og vi kan være i eksplosjon i noen sekunder. Det forståelig? Det bra. Og så det slik at den der surstoff fattige midterste fasen, altså nummer 2, hvor vi skaper syre. Når vi lever i 40 år stress, så lever vi egentlig i det at vi skaper melkesyre hele tiden, døgnet rundt. Og dette melkesyreskapende døgnet rundt, når vi lever i stress, det fører etter hvert til en forstoppelse. Kroppen blir ganske enkelt forstoppet av surhet. Melkesyregjæring tar over for surstoffstyrt kraftomsetning. Og dette fører da til, altså alt vevet begynner å virke som årene går, i for lite surstoff. Og når ikke vevet får surstoff, og begynner å virke mer og mer på melkesyregjæring, disse gjæringsprosesser i kroppen fører etter hvert til at cellegrupper kan avkobles fra de normale organfunksjoner, og de i en del av det bildet som vi kaller kreft. Og så det den andre tingen i dette med stresset som forverrer denne situasjonen, og det at når vi går i stress, så tenker kroppen, dette her, det tar mindre enn 1 minutt. Og derfor kan vi godt la være å få næring til fordøyelse, utrensning, fornyelse. Så alle sånne ting stenges ned i kroppen. Fordi kroppen vet slike overlevelsessituasjoner, unntakstilstander, varer bare 1 minutt eller sånn. Men når vi fortsetter årtier å være i denne stressen, da begynner det å svikte med fordøyelsen og forskjellige ting. Vi samler opp og får psoriasis og alle mulige kroniske sykdommer. Og det som åpenbart jo at vevet trenger surstoff. Og derfor så kan man lure på, når man kommer på sykehus for eksempel, så bruker de der en surstoffmåler. Og den kan få på fingeren klype. Og der står det 98,4%. Og det høres jo bra ut. Problemet at den måleren, den måler surstoffet i blodet. Og ved å hyperventilere, så kan du fort få den der surstoffprosenten opp. Men vevet blir ikke mindre stresset av at du hyperventilerer. Det bare en ny stressfaktor i kroppen, som forhindrer at
de viktige organer blir gjennombløtet med næringsrikt blod og får fraktet ut avfallsstoffer. Og nå vet vi allerede, vi som har vært med i en eller annen tirsdag, at når det kommer en stressituasjon, jeg kommer kjørende i bilen min, ned bakkene her, og så kjenner jeg plutselig at det er glatt, og det kommer en sving, og bilen bare glir, og jeg vet at det har jeg sagt, bildet har jeg brukt før, jeg ser at det går gærent, og når jeg vet at det går gærent, så sender jeg en telepatisk beskjed til kroppen min, uff for meg kropp, dette kommer ikke til å gå bra, jeg håper du får at det går bra med deg, jeg stikker av. Skjønner dere hva jeg mener da? Vi svimer av bevissthetsmessig, ånden er evig, kan inkarneres på nytt om 500 år eller 100 år, kroppen kan bli knust og dø. I det øyeblikk at ånden stikker av, da blir kroppen traumatisert. Og uansett hva man gjør på sykehuset, alle de midler de har, de kan ikke sørge for at dette blir reversert. Det eneste som kan reversere dette, det er at denne ånden, hallo, kom tilbake hit på plass. Innta din kropp og begynn å si fra. Sett skapet på plass. Krigen er over, det er trygt her. Men som vi har hørt før, meldingen må være svært så detaljert. Nå skal jeg ta en liten gjennomgang av hva som skjer når man kommer tilbake i en traumatisert kropp, eller vi som har levd med den i årtier. Når vi ikke er oppmerksom at dagene bare går, vi er i begrenset pust og har våre skrøpeligheter, så vil kroppen til enhver tid være litt åpen for en bearbeidelse av et traume. Det er liksom en butikkdisk, og det står en kurv her. Det er en konto, det er litt vi kan gjøre, vær så god. Og når man da tar det, og sier ja, nå skal jeg gjøre litt med noe traume her, så viser det seg at kroppen er åpen for behandling i 10 sekunder. Når den har fått 10 sekunders behandling, så bruker den 10 sekunder på bakrommet, hvor den bearbeider disse tingene. I 10 sekunder kan vi bearbeide, i 10 minutter bruke kroppen sin oppmerksomhet innad for å, for det første, løsne dette forfeltede vevet, og så la blod trenge inn igjennom, og frigjøre. Gudene vet hva som foregår der, det har jeg ikke kikket, jeg kan bare merke at det er sånn. Og etter 10 minutter, så sier kroppen, så er vi klare for en ny runde. Og hvis man har kjørt i lang tid og ikke gjort noen ting, så kan den første lille biten være nesten umerkelig. Så løser man den, og om 10 minutter, så sier kroppen, ja, dette smakte. Jeg kan ta en liten bit til. Og så etter 10 minutter, ja da, vi kan ta en liten bit til. Og så etter et døgns tid, så kan ting begynne å åpne seg, og man kan begynne å ta noen skikkelige bolker. Men likevel, bare 10 sekunder bearbeidelse, målrettet hva vi gjør her, og så bruker kroppen 10 minutter på å tykke det igjennom. Og det vil si at hvis man velger å gå til en terapeut, og betale 900 kroner for en time, hos meg for eksempel, så kan man vite at strengt tatt, så kan man rekke cirka 1 minutt behandling. Og dette er en offentlig hemmelighet. Det er mange som vet at det er veldig lite man rekker på en time, men det er få som sier det åpent ut. Så hvis vi derimot kan lære oss å gjøre disse små, målrett, gjøre slike 10 sekunders behandlinger. Altså bare gjør en sånn 10 sekunders behandling hver dag,
så har man gjort like mye som man får gjort på 1 time hos en terapeut, i beste fall, i løpet av en uke. Det må vel sies å være en ganske god timelønn. Så spørsmålet er, hvordan man gjør det? Det rare med dette med pusten og surstoff, det er at vi alle går rundt og er hemmete i pusten. Man skulle tro at når vi har for lite surstoff inn i kroppen, så ville kroppen prøve å puste mer. Men det skjer ikke. Og det har vi jo sett eksempler på her også i gruppen, at når vi har frigjort et traume, så plutselig, nå kunne jeg puste mer enn jeg har gjort noen gang før. Den der vidunderlige opplevelsen. Og så kan man lure på hvorfor i all verden er det slik. Man skulle tro at det å puste også hadde med muskler å gjøre, og at muskler får tilgang til mest mulig surstoff, sånn at de kan arbeide. Ja, det er også riktig. Det der ene minuttet man løper fra tigeren, da er det full fokus på å puste, full fokus på å gi surstoff og blod til lunger og muskler. Men når den der tida er over, og 10 årene begynner å gå, så fylles alt muskelvevet også med syre. Og denne syren treffer også de muskler som gjelder pusten. Og pustemusklene, det er jo først og fremst mellomgulvet. Det er magemuskler, og noe sånn oppi i brystet og litt i ryggen og sånn. Så alle disse muskler, de er belagt med syre, og vi taler ofte om dette som et muskelpanser. Og da kan man komme til en terapeut som sier, du puster jo veldig overflatisk, du. Pust dypere, du skal puste ned i magen. Å ja, tusen takk, nå gjør jeg det. Takk for tipset. Så er vi ferdig med det. Nei, det er bare ikke sånn det er. Jeg kan godt prøve, men det virker ikke. Man kan ikke gjøre det på en ytre kommando. Men de som ikke lar seg gjøre der, de lar seg gjøre på en helt annen måte, nemlig ved å komme som åndsvesen og sende den telepatiske beskjed til enten til de traumer det gjelder, eller for å prøve det kan vi gjøre det at vi sender den telepatiske beskjeden til de musklene som det gjelder, for eksempel mellomgulvet. Hallo, krigen er over, det er fred.